støtter landstevnet fordi det er en veldig fin møteplass der bygdeungdom møtes. Fordi vi synes dere gjør en viktig jobb for landbruket, rekruttering til videre næring og god opplæring av tillitsverte som vi trenger videre. Så det er litt artig å støtte de yngre, håper at de vil bli med oss videre. Det er en viktig arena, og fellesskapet er opptatt av å støtte fremtidens landbruk og Bygde-Norge, og da tror jeg ikke det finnes noe bedre arena enn NBU og landstevne for å gjøre det. Vi satt jo backstage her nå og hørte på stemningen som var inne i teltet, og det var jo helt sinnssykt. Det å komme tilbake 10 år etterpå, så opplever jeg at folk som her nå, 10 år yngre, sannsynligvis, de kan sangene like godt som de som var for 10 år siden. Det beste med landstevnet er at man får møte ungdommer fra hele landet, da, og bli kjent med folk, nye folk fra her og der. Sånn som jeg og Herne, vi går og blir fremme her. Ja, nå er vi kompiser vet. Det er rart med stemningen her. En sånn euforisk følelse som, hva skal man si da? Det er ulikt alt det. Men det hele gjengen er jo en god gjeng, skulle jeg si. Så det er det jeg kommer til å savne mest om. Den gode festen. Det er helt rått. Alt sammen. Helt rått. Ånden i Akershus som er helt sinnssyk, og det har bare vært et eventyr egentlig. Nå sender vi stafettpinnen videre til Østfold. Ønsker de masse lykke til.